Sikkert ikke. Du ser rett under den der skjæren. Ja, hun satt på mikrofonen. Ja, greit. Du kom litt sent. Jeg tror det virker. Ja. Til dato registrerer regnummer, det er en tekst, telefonnummer. Kan du registrere som tekst eller number? Det er egentlig ett fett. Vi kan godt ta det som en tekst, det er litt frihet, det er utlendinger og sånne ting. Er det nok? Yes. Og den skal hete bestillinger. Og den er tom i utgangspunktet. Og så skal vi lage det som er kluet. Ser dere at jeg dempte litt lys, eller? Jeg tror jeg var lykke. Ja, vi tar. Litt bedre nå, kanskje. Jeg kan ta av litt lyset. Ja, det var den formen vi skulle lage. Men den skal vi ta stykkevis og delt. Hva gjør jeg feil her? Create, jeg trykker på sikkert på knapp. Form design. Form 2. Ja. Da skal vi oppgi en dato. Fra og med. Pynter litt på det her. Til og med. Vi kaller den for fra dato. Den kaller vi for til dato. Altså kan vi si at vi skal ha en date. Problemet er at det her systemet blir satt opp på nytt igjen hver gang. Så det er ikke så veldig lett å initialisere det. Nei. Vi gir pokker. De kan få lov å skrive hva de vil i det feltet, for jeg har ikke lyst til å ha fire siffer på årstall. Og så må vi ha en knapp her. Og da lager min egen ledig spørsmåltegn. Den skal sjekke om det er ledig. Og hvis det er ledig, så skal vi legge inn registreringsnummer. Og telefonnummer. Den kan vi kalle for tekstregnummer. Og den teksttelefonnummer. Dette er nå unbounded felt, som ikke er bundet til noe tabell. I det jeg hadde i sted. Blir den av. Denne her, så var feltene bundet til en tabell. Og hele skjemaet var bundet til tabell parkeringsplass. Dette feltet er bundet til plassnavn, og dette til antall plasser. Så det var definert parkeringsplass, så er bundet til en tabell. Men denne her, så har jeg ubundet felt, det vil si at feltene ikke er koblet til noen database, så jeg må egentlig håndtere de selv, og det er stort sett det vi har jobbet med til nå. Ok, nå skal vi programmere den, vi kaller den for komledig. Og vi skal ha en klikkevent på den. Ok, det jeg sa er at jeg vil lage en type som heter dager,
Og der skulle jeg legge inn dato for hver dag og antall plasser bestilt på den dagen. Så og den typen vi deklarerer her oppe, private type bestilt på en dag, bestilt dag type, og da skulle vi ha dato, dag as date, antall as integer, end type. Så. Og så kan jeg deklarere det R-et mitt, det kan jeg godt deklarere inni her, eller utenfor alt som jeg vil. Men kan jo hende vi ikke gjør det kjent i hele oppgaven. Private dager S bestilt dagtype. Og så kan vi lage integer. Yes. This is null fra dato eller is null til dato. Den skriver jeg en melding til brukeren. Legg inn dato. Inn dato først. Exit sub. Så hvis ikke vi har en dato, så hopper vi ut her. If fra dato er større enn til dato, then ny feilmelding. Altså, hvis fra dato er større enn til dato, ikke så logisk. Det kan jo være at han har tastet feil i boksene. Jeg vil ikke tørre å snu de. Det blir å gi en feilmelding. Ellers kan du misforstå. Så nå har vi kommet her, og da vet vi at vi har to datoer, og vi vet at fra er mindre enn til. Ok, det vi skal gjøre nå er at vi skal bygge opp dette her dager-arrayet vårt. Nå lager vi et eksempel. Hvis datoen er 2.10.13, hvis det var fra, og til er 5.10.13, da skal vi i arrayet vårt ha inn arrayet element 1. Det skal stå dato 2.10.13. 2 skal være 3.10, 3.10 og 4.10. Så vi skal legge inn de datoene som denne bestillingen gjelder for. Det gjør det litt enklere å håndtere resten av arbeidet. Og det er sånn typisk sånn du gjør. Du får et stort komplekst problem, og så forsøker du å forenkle det. Og i stedet for at vi opererer med et fra til intervall, så er det snakk om å operere med enkelte dager. Og det skal vi se blir enklere senere. Så vi må legge yes. Da skal vi gå fra til. Du, while true for eksempel, evig lykke. Da ser vi read in. R-ei heter dager. 1 til antall dager. Og vi må si her at antall dager er lik 0,
Og så må vi telle opp med en her, for nå har vi funnet en ny, håper vi. Det er mange måter å gjøre det på. Det er min måte å gjøre det på. Ok, nå har jeg laget egget. Og første dato, dager av antall dager. Første gangen er dager 1, den andre gangen dager 2, så vi må gjenta den. Sin dag er da lik fra dato. Det legger vi inn den dagen fra dagen. Altså legger jeg inn 2.10.13. Legger inn den datoen der. Det går første gangen. Men neste gangen må vi nå øke dagen med 1. Og hvordan skal vi legge til 1 til en dato? Vi kunne sånn forsøke å si fra dato, eller fra dato pluss 1. Kunne hende det gikk. Men før vi gjør det, så kan vi i hvert fall hoppe ut her da. Og så kan vi si at dager av antall dager av antall er lik 0. Og nå er vi har en sånn loop her i evig lykke. Så vi må ha et uthoppkriterie. Og da vil jeg si dersom fra dato er lik til dato, den hopper ut. Exit do. Ok. Så det her virker veldig godt hvis fra dato er lik til dato. Da legger vi inn fra datoen, og så hopper vi ut. Fryd og gammel. Men vi må øke fra dato med 1. Ja, nå er det litt dumt å bruke fra dato. Så jeg... Hvorfor det? Jo, for vi skal lage det her senere. I fra til og sånne ting. Så jeg lager en egen DSDate. Og så sier jeg antall dager lik 0, og så sier jeg det lik fra dato her. For det kan være litt dumt å ødelegge den. Sånn. Så det er dagens dato. Det må økes med 1. Vi kunne selvfølgelig si at det er lik D pluss 1. Han klarte å kompilere det. Skal vi se hva som skjer? Jeg har ikke tro på det, men... Ja, men vi kan kjøre det frem til dit. Fra min, hva var det de sa, 2.10.13 til og med 50.10. Jeg lager noen små data så ikke vi holder på alt for lenge. Ledig. Antall dager nå lik 1. Første datoen er 2.10.13. Spør vi er 2.10.13 lik 50.10. Niks, vi hopper ikke ut. Han klarte den. Det er lik 3.10.13. Hurra! Det ser ut til å virke. Jeg var alltid overrasket over VBA, hvor smart de er på sånne ting. Men det virket her, og det kommer til å virke når vi kjører hjem den loopen her 5 ganger nå da. Så den neste datoen her, da blir det lik 4.10. Og så legger vi inn 4.10. Og vi legger inn 50.10. Og så hopper vi ut. Hurra, hurra. Men jeg er litt skeptisk. Vi forsøker på nytt igjen. Vi kan bare stoppe den. For jeg vil bare passe på, går det over månedsskiftet? Sånn, bare for sikkerhets skyld, klarer han den overgangen når vi tar pluss 1. Det er litt med at du har tekst på oppsett som tekst.
Ja. Det er det samme problemet. Det her er sånn... Det er et samme problem vi har hatt før, og det er sånn 2010. Fordi de har endret denne her saken. Men... Ja, det enkleste er vel å gå tilbake hit. Og så gjøre det som burde gjort i sted. Og så må jeg passe på å slette den, for den er laget som en tekst. 30.09.13. Sletter jeg den. Ja, det, han endrer til den, det er helt i orden for meg. 2.10.13. Flott. Da er det greit. Og nå er spørsmålet, klarer nå månedsskiftet her på den? Så det er på inngående, lik 30.9, legger til 1 og får 1.10. Yes, det gikk bra. Jeg bare sjekket om han klarte månedsovergangen. Sannsynligvis vil han gjøre det. Men det å kunne legge til 1 på dato, det der skal vi ha Visual Basic all ære for. For i andre programmeringsspråk må du håndtere det der selv på en annen måte. Men det er jo helt logisk. Legger du til 1 til en dag, spør du vanlige folk. Du, nå vi er siste dag i september, og hva så dag blir det i morgen? Jo, det blir den 1. oktober. Det får folk til. Så det er ingen grunn til at datasystemet ikke skal takle det. Ok, nemen da har vi kommet et stykke på vei. Hva er neste jobben? Jo, nå skal vi gå gjennom alle de bestillingene våre, og så skal vi telle opp hvor mange bestilte plasser vi har på hver dag. Så det vi gjorde her var å forenkle oppgaven vår. Fra datointervall til enkeltdager. Ok, nå skal vi gå gjennom hele skiten. Da tar vi en string SQL, er lik select stjerne from, og hva kalte vi den? Bestillinger. Bestillinger. Set, standard set, lik current database, en open record set, string SQL, bid, standard set, do, while, not, end of file, yes. Det vi får nå fra bestillingen, det er to datoer. Hvis vi går på bestillingen og ser, fra dato til navnet og regnummer og telefonnummer. Vi kan legge inn noen data her så vi har noe å arbeide med. La oss si at her er det en som kommer 28.9. Og han er til 5.10. Og så hopper vi over regnummer, for det er egentlig bare til pynt i vårt tilfelle. Vi har en som kommer 27.9.13. Og et til 4.9.13. Vi har en som kommer 27.9.13. Og han heter 4.10. kanskje. Altså, dette er jo data som vi har lagt inn via vår bestillingsrutine. Så de vil jo helt sikkert være riktige. Sånn. Men nå legger vi inn bare noe som vi har å teste på da. Og så tar vi 27.3.10.13. Og så tar vi og gjør noe billig her. Vi gjør sånn. Dobbelt så mange. Og ja. Skal vi se, da har vi 26.27.9. Da er alle her. Og da har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 plasser. Og så ser vi at fra 3. så blir det ledig noe. Eller egentlig fra 4. da. Vi leder i to plasser. Så
vi går inn hit, og så sier vi at vi har bare 6 plasser. 1, 2, 3, da er alt opptatt. Den 27., 28., 29., helt frem til 30. Yes. Så går vi se på koden. Og det vi skal gjøre nå. Nå har vi fått et fra til, hva heter det forresten? Jeg kalte det, jeg husker aldri hva jeg kaller disse variablene. Fra dato til dato. Yes. Vi har de to datoene, og vårt spørsmål er nå, er den hver av disse dagene, er de ligger i det feltet? Hvor mange dager har vi? Jo, vi har antall dager. Så jeg sier for i lik 1, 2, antall dager. If i intervall. Og det heter dager av i sin dag. Komma fra dato. Komma til dato, den dager av i sin antall er lik dager av i sin antall pluss 1. And if next i. Sikkert 1 for mye. Ok, i intervall, det er en funksjon jeg skal lage. Den returnerer tru dersom den dagen ligger i det intervallet der, fra til. Og hvis den returnerer tru, det betyr at den første dagen for denne kunden ville parkere, det ligger inne i det intervallet som er bestilt før. Denne bestillingen gjelder. Og da må vi telle opp med 1, for der ligger det 1 bil på den dagen. Så må vi lage i intervall. Det jeg ofte gjør, ta med den der oppe. Så husk hvor mange parametre det er. Det er en private function, fremskrevet ned en verdi. I intervall kalt i gang. Ja, nå ligger de verdiene her. Jeg tenker å skrive det 2 ganger. Først kommer det en by val. Dag as date, så kommer den fra as date, det er også by val verdi, og enda en verdi her, til as date, 3 datoer, og vi skal ned 1 verdi, yes eller no. Og så sier vi, if dag større eller lik fra, and dag mindre eller lik til, ja da skal i intervall være tru, så vi trenger ikke if-en der. Sett på en parentes, ser litt penere ut. Så en bitte liten funksjon. Vi kunne putte den koden inn i programmet vårt der nede, men det er kanskje litt enklere for det bort. Da forstår vi egentlig hva vi mener. Så hvis den dagen er større enn lik fra, og dagen mindre enn lik til, da må vi øke antall med 1. Men muligheten her er så enkelt at vi kunne, kanskje vi skal gjøre det. Det kan det vel bli da. Nei, vi gjør det sånn. Det ser penere ut det da. Da har vi tatt alle de dager denne kunden skal parkere oss. Og vi er ferdig med denne bestillingen her, og tar vi neste bestilling. Så lukker vi. Så må vi deklarere en hel høy med ting.
antall dager har vi deklarert oppe, det som date, ja. Har jeg fått med det meste, men vi tar en debug. Ja, fått med alt. Det vi ikke har gjort, er nå å sjekke resultatet. Vi kan selvfølgelig sjekke det her. Så her teller vi opp. Vi kommer inn med en fra- og til-dato. Vi lager det her, omgjør det til et sett av datoer. Så teller vi opp her hvor mange plasser vi har på hver dato. Og så kan vi sjekke opp til slutt, er det plass. Men vi kan effektivisere litt, vi legger sjekken inni her. Vi må da få tak i antall plasser. Og det kan vi gjøre helt oppi her. Select. To kalte det antall plasser, jeg. Vi kan sjekke det. Det ligger her. Antall plasser fra en parkeringsplass. Yes. Jeg kunne selvfølgelig laget en funksjon, sendte det frem, men jeg gjør nå det sånn. Vid standard set. Nei. Jeg vil ikke gjøre det sånn. Jeg kunne selvfølgelig hentet det frem nå. Men vet du hva jeg gjør? Jeg gjør noe mye enklere. Gå tilbake til skjemaet. Nå peker jeg på Design View. Det jeg kan gjøre her da, er å legge inn en tekstboks. Gjør det på en billig måte. Jeg bare legger inn antall plasser øverst her i en tekstboks. Så kobler jeg skjemaet mitt til denne parkeringsplassen. Og så kobler jeg den til antall plasser. Men det her er ikke noe de skal... Ja, de kan jo få lov å endre på det, men stort sett skal ikke de endre på det. Så det jeg kan gjøre da, jeg kan si at denne er locked. Og for å vise at den er locked, så legger jeg på en annen bakgrunnsfarge. For eksempel lysblå og noe sånt. Og hva kalte jeg den? Ingenting. Så da vil det se sånn ut når brukeren ser det. Der står det at det er 6 plasser. Kanskje vi skal pynte litt på den. Det er litt... stort felt, og så skal vi ha en format tekstline left, kanskje. Da ser det her litt finere ut. Da har vi 6 plasser totalt. Men det kan være greit å fortelle brukeren. Og så er det en fordel for oss. Nå får vi tak i det i programmet. Da trenger ikke vi det der. Nei, vent litt. Jeg slettet vel en linje for mye. Så sier jeg her, if dager av i er større enn tekst antall plasser, den, call msgbox, det er helt fullt på
Så ser jeg under opptelling, finner ut at egentlig trenger ikke ta større, jeg kan ikke ta lik, fordi vi teller opp med en om gangen, da blir han enten lik, men vi kan ta større. Men nå er det her reservert 6 plasser på den dagen, og det er 6 plasser vi har totalt. Da trenger jeg ikke gå videre. Da kan jeg bare gi opp allerede her og sende en melding. Skal vi debugge? Jeg har gjort den samme feil 10 ganger nå, så nå må jeg begynne å kunne. Hvorfor er det feilt der? Fordi at den må defineres som fikst med 0 decimaler, og så må vi åpne på nytt igjen, og så må vi delete den og legge den inn på nytt igjen. Fortsatt. Og ja, dager i sin antall, selvfølgelig. Da vet du, nå går det bra. Hva skjedde nå? Ta en debug først. Skal vi ta en save, det har vi jo lært hva det gjort. Still. Da forsøker vi en gang til. Hva er det som skjer nå, da? Jeg trodde han var stoppet det, men nå er det sikkert bedre. 39 er det helt fullt. Men det var også fullt på den 27, var ikke det? Ja. Grunnen til det er at vi har ikke sortert det, og da kan det kanskje være litt lurt å sortere. Hva er koden mitt da? New Design View. Der må jeg finne koden min. Da får vi litt annet resultat, ikke veldig forskjellig. Nei, 39. Ja, men det går ikke. Det er jo ikke jeg har valgt den 39, selvfølgelig, ja, nettopp. Men jeg ville fått den feilmeldingen, så hvis jeg selvfølgelig jeg skal parkere fra 27. til 2. La oss si 17. da. Riktig, da får jeg den, siden jeg har noe sortert også. Men som du sier, så har jeg valgt fra 29. Hvis vi da parkerer fra 3.10. til 10.10. Var det fullt på 3.10 nå? Yes. Så det er ikke ledig før 4.10 her. Da er det ledig. Altså, vi gjør jo ingenting mer enn det er ledig, så vi må jo kanskje fortelle hva vi skal gjøre da. Da må vi gå i view, design view, finne frem til koden vår her. Så vi fikk ikke feilmelding, men da vet vi at det er ledig plass. Sånn, og så går vi ut, og så kan han, kunden få lov å legge inn de to her, og så må vi ha en knapp til for å lage bestilling.
Og den knappen her, hva hvis han trykker lage bestilling om det ikke er ledig plass? Så vet du hva jeg vil si? Jeg går her på data, enabled, velger nei. Kom lage kan ikke trykkes på, ikke før vi har funnet ledig plass. Så hvis vi har funnet ledig plass, så sier jeg kom lagre dot enabled er lik true. Først da får du lov å lage ledig plass. Så vi hindrer at han legger den inn likevel. I praksis hindrer vi at det kommer en bil for mye på parkeringsplassen. Ok, så skal vi lage den kom lagre-knappen. Og da vet vi at den heter tekstregnummer, og den heter teksttelefonnummer. Og vi skal ha en klikkevent på den. Og så må vi sjekke. Da kopierer jeg her. If is null tekstregnummer. Det er ikke pent å ha den her. Da kan vi ta en tekstregnummer.setfokus. Da flytter vi fokus til den, hvis den er null, for vi må jo ha et registreringsnummer. Og teksttelefonnummer. Kopier, kopier. Legg inn telefonnummer først. Så nå vet vi at vi har et telefonnummer, og vi vet at vi har et regnummer. Og så skal vi lage det her under bestillingen, og da tar vi en string SQL, er lik, og da tar vi en insert into, vi skal lage en ny post. Og da har vi fra dato til dato. Regnummer, telefonnummer, håper jeg det er skrevet sånn. Kanskje ikke. Fra dato til at regnummer, telefonnummer, yes. Sjekket den. Ja. Det er den grei. Values. Ok, fra dato in date, og da vet vi fra før at vi må ta på sånne som det der. Og vår fra dato heter vel fra dato? Den ligger i skjemaet. Og så skal vi ha en til dato. Og så skal vi ha et regnummer, og alt det her er stringer da. Den heter tekstregnummer. Og enda en komma med tødler på, eller på sofa for. Teksttelefonnummer. Ja. Da begynner vi å bli ferdig her. Bare siste tøddel og siste parentesen. Og så sier vi at hva kalte det her feltet? Denne der lagreknappen disabler vi nå. Så ikke han skal lage det her en gang til. Vi ikke lager det to ganger, for da tar vi opp en ekstra plass. Debug. Det er sant.
Jeg kan så si at det er en string også. Da burde det bli bedre. Ja. Ja, og som vi ser her, så vil han ikke finne hvis det stod telefonnummer, ja. Da går det i DAS, men nå skulle det være bra. Vi kan jo save, og så kan vi kjøre denne her. Nei, det skulle jeg ikke gjøre. Jeg skal trykke der. Det er ledig plass. Regnummer. Der. Hvor mange plasser er det den fjerde nå da? En opptatt der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det er fullt den fjerde også. Men 26. skal det være ledig plass. Og det er ledig plass den... Er det ledig plass den 27? Nei. Ikke 26 heller. Jo. Så det er ledig plass 26. Vi kan forsøke å se om det går an å parkere den 26. Trykker på feil knapper her. 69, var ikke det? Sier vi kommer 69 og drar 69. Ja. Da har vi laget den. Samme nummer, men det kan jo hende at den bestitter plass den dagen nå. Men nå er vi det større stappet fylt, uansett hvor du forsøker i den perioden, så går ikke det. Skal vi ta pause til 17:30, skal vi diskutere litt hva vi har gjort i neste time, og så se på det her i litt sånn debuggingsmodus.